Ved Institutt for samfunnsmedisin og sykepleie så jobber vi for bedre folkehelse. Det er grunntanken I alt vi gjør, enten det gjennom forskningsprosjektene våre eller undervisningen av studentene. Vi skal være en kunnskapsutvikler for en bærekraftig verden, og vi opptatt av å minske helseforskjellene nasjonalt og internasjonalt. Vi har mange ulike forskningsgrupper som til sammen dekker et bredt spekter innen helse. Det kan være forebygging og helsefremming, behandling av muskel- og skjelettlidelser, samt sykemeldtes vei tilbake til jobb. Vi forsker på allmennleger og deres pasienter, kvinners helse, eldre på sykehjem, men også helsa til barn og unge. Vi studerer samspillet mellom gener og miljø slik at vi bedre kan forstå hvorfor noen blir syk, og hvordan vi kan holde oss frisk. Det gjør vi for å kunne forebygge sykdom, og for å kunne gi bedre behandling av sykdom. Helseundersøkelsen I Trøndelag, også kjent som HUNT, en viktig del av forskningsaktiviteten vår. HUNT forskningssenter lokalisert på Levanger, og her finner du Norges største samling av helseopplysninger om en hel befolkning. Dataen brukes til forskning på sykdom og helse av forskere over hele verden. Ved Institutt for samfunnsmedisin og sykepleie vi rundt 360 ansatte. Noen jobber på laboratoriet, noen administrativt. De fleste av oss jobber med forskning og undervisning, gjerne begge deler. Og så det noen av oss som også jobber klinisk, enten som sykepleie eller som meg som fastlege. Ved ISM har vi over 1500 studenter. Jeg underviser medisinstudenter, mens kollegaene mine på sykepleierutdanningen utdanner sykepleiere. Så har vi videreutdanninger innenfor spesialsykepleie på flere ulike områder og helsesykepleie. I tillegg har vi masterprogrammer innenfor sykepleie og masterprogrammer innenfor folkehelse og global helse. Primærhelsetjenesten må være godt rustet til å ivareta både dagens og morgendagens oppgaver. Vi bidrar med ny kunnskap vi har tilegnet oss gjennom grunnforskning og anvendt klinisk forskning, og gjennom utdanning av helsepersonell med høy kompetanse. I tillegg til å forske og undervise det viktig at vi deler kunnskapen vår med de som kan ha nytte av den, og som kan omsette den til praksis. Mange helseutfordringer oppstår og finner sin løsning utenfor helsesektoren. Vi må derfor bidra med folkehelsekunnskap til blant annet politikere, ledere, næringsliv og pasientorganisasjoner. Vi må også dele kunnskapen vår med befolkningen, både I Norge og globalt. Vi tror på at vi sammen kan bidra til en bedre folkehelse, at den kunnskapen som vi utvikler og forvalter kan bidra til en bedre og mer bærekraftig verden.